Hei, Da har vi kommet fram til uke fem, og det her er da tredje uka vi jobber med regnearket Microsoft Excel. Vi ser jeg gjort klart et lite dokument som utgangspunkt for eh, gjennomgangen i dag. Og vi er altså i læreboka på side 191 til 206. Eh, og Der står det om da funksjoner for økonomisk analyse. Vi skal se litt på beregning av noe verdi, internrente, annuitetsberegninger. Så skal vi se på noe som heter sensitivitetsanalyse. Og Så skal vi på kapittel 3.5 på side 202, til datavalidering. Så går vi da videre til kapittel 39, om å håndtere bøker og ark. Det er kanskje ikke så mye å gå gjennom sånn sett, da. Det er med litt lesestoff. Det er samme er på kapittel 310 utskrift på side 237. Og Så har vi da til slutt i dag kapittel 311, modellbygging, som da også er litt sånn de går gjennom en enkel modell, men gir en rekke tips, eh, generelle tips eh, og viser det da i en konkret modell til hvordan bygge gode modeller som ja, gir rette resultater, med lett oversikt til å bruke, og, eh, som er, det ikke blir feil i. Men da begynner vi med funksjoner for økonomisk analyse. Sist uke på standardfunksjoner hoppa vi over de økonomiske funksjonene. Da. Eh, ja. Det første vi skal gjøre her Vi skal som en sånn, starte med, så skal vi se på en nåverdibetraktning. Nåverdi her nå så har vi på skjermen inndata. her. Vi har altså en bakgrunnsmesterfeil fra boka. Da, skal lure på å kjøpe utstyr. Investere i utstyr, og Det utstyret vil da koste 64 000 kroner, som da må investeres i dag, altså ved år null. Her kan vi formatere. her, og Så kan vi sette et format på de. Her er årene etter. Så i år null, i dag, investerer vi 64 000. Når vi investerer de pengene, her, da, så ser vi for oss at vi får noe det vi kan si da er innbetalingsoverskudd. Det trenger ikke komme i form av, det er målt i kroner her nå, men det trenger ikke å være i penger. men Det kan f.eks. være i, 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 i økt overskudd eller reduserte kostnader. Da. Men om ett år så får vi 15.700 kroner. Krona om to, etter to år. Vi tenker oss at det beløpet her da, det får vi tilbake slutten av år 1. Også I slutten av år 2 så får vi tilbake 17.900, Slutten av år 3 17 100. Slutten av år 4 14 8. Slutten av år 12.400 og slutten av år 6 10.700. Slik at denne investeringa har en tilbakebetalingstid på vi har seks år. da. Og vi har også her et avkastningskrav som vi ønsker på vår investering. En bedrift har mange investeringer man kan velge mellom, og, og det er interessant å se på. Ofte har man et krav da, til avkastning. Den situasjonen vi har her nå, det er jo at det beløpet her som vi legger ut i dag, det er jo, det er jo 64 000 i dag. Men hvis vi... 15.700 om ett år. Det er ikke 15.700 i dag hvis vi opererer med en rente på 10 Og 17 900 om to år. Det er ikke 17.900 nå. Vi kan ta og repetere litt fra matematikken. Her, nåverdien av en etterskuddsannuitet. Det er, jo et, det er jo en annuitet her, et fast beløp, men det som er interessant her, vi har altså tilsvarende her et ved tiden null, da, et beløp. Og så har vi, får vi da beløp her etter ett år, eller en termin egentlig, men jeg sier et år her, da, og etter to år. Og Og etter tre år. Og for å kunne beregne da, eh, nåverdien, som det står her, da, så må vi diskontere tilbake pengene etter ett år tilbake til år null. Og tilbake etter år. Og det som er etter to år, må diskonteres tilbake to år. Vi må ikke diskontere tilbake alt til år null, men vi må uansett flytte alle beløpene til samme år, slik at det er sammenlignbare tall for tall som eksisterer ved ulike tidsrom, kan ikke sammenlignes. Og Da kan vi bare se her at, Finne formen her for de nåverdiene. Det er at nåverdien av et beløp som har stått i ett år, det er beløpet etter ett år delt på én pluss renta. Slik at hvis vi går tilbake, og så kan vi også se samtidig her at nåverdien etter for et beløp, K2, som vi får etter to år, det er da altså nåverdien er lik beløpet etter to år delt på 1 pluss R i andre. Altså opphøyd i antall år, eller mer korrekt, eller mer generelt, antall perioder. Så dette er henta fra forelesningsnotatene i Matt 100 ved Høgskolen i Molde. det er her. Så vi kan gå tilbake til regnearket vårt, og så kan vi da eh, prøve å beregne nå, nåverdien av alle de beløpene her. Da eh, har vi gjort klar litt mellomregningsseksjon her. Vi husker at regnearkene våre bør ha tydelig en inn-dataseksjon, eh, mellomregninger ved behov, og ut Så nåverdien den skal vi beregne her nå for det første beløpet her som har stått som vi får om ett år, da. Og da bruker vi jo den formelen vi nettopp så på. Det var sett eller lik, altså nåverdien da. Den er lik eh, beløpet. Eh, Og så skulle vi dividere det. Så at vi delt på. Og så en parentes, var det. Én pluss eh, renta. Slik, og så skulle vi opphøye det i Da trykker vi skift på tastaturet og den pil opp ved siden av enter-tasten. Det skjer ingenting, men når vi trykker på cella her, så skal det komme fram. Litt vanskelig, sånn jeg må prøve en gang til. Skift og pil opp. Da får jeg to biler. Så klikker jeg på cella her med antall år. Slik at nå står det her da, at nåverdien 15.700 Om et år, hvor mye er det verdt i dag? Jo, det er verdt 15.700 delt på 1 pluss B7, som er 0,1B7, da, delt på 1,1, opphøyd i første. Kan jeg trykke OK på denne? Jeg kan godt ta og se på hvordan den formen evalueres. Trykker på her, ser vi nå verdien. Evaluere. 15 700, det er, har vi om et år. Delt på 1 pluss 0,1. Det er 1,1 opphøyd i første. og Det er jo 1,1, da, så det blir evaluer 15 700 delt på 1,1, som er 14 273. Ja. Så hvis du legger til grunn, hvis vi setter 14 273 inn i banken og lar det stå til 10 rente i et år, så får vi 15.700. 700. Nå skal vi gjerne beregne nåverdenen for de andre beløpene her ved å kopiere formen bortover. Hvis vi ser på formen, så ser vi at vi ønsker jo, når vi kopierer formen bortover til høyre, øke bokstav, bokstaven eller kolonneindeksen. Vi ønsker at året blir opphøyd i andre. Vi så det på formen, at ved et beløp som har stått i to år, etter to, eller to terminer, da. men Ja, to terminer. Det skal da ta beløpet og dele på én pluss her, men opphøyd i antall terminer. Slik at uh, vi skal opphøye i første denne gangen her nå, men neste beløp skal opphøyes i andre og tredje osv. Så så, men vi ser at det beløpet 10 der, det må holdes i ro. Så vi markerer F7 og trykker på F4. og Sperrer den og trykker OK her. Da, så kopierer vi formen bortover, bruker som nevnt å alltid trykke på siste kopierte formel. Så opp på formellinja og så vurdere fargene. Skal vi se. Det beløpet her nå etter seks år. Nåverdien av det er H6, det blå det er det beløpet vi får om seks år, dividert på én pluss renta, det stemmer, opphøyd i seks. Det stemmer, det ser riktig ut. Slik. Så her har vi nå nåverdiene av de beløpene her, og Vi kan hvis vi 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 vil da, ja vi skal ikke gjøre det, kan kan ta, vi kan bare la de beløpene stå. Det beløpet her er jo allerede minus foran. Det er allerede diskontert ned til år null. Slik at da setter vi inn her og beregner den endelige nåverdien. Da. Det er altså det beløpet der pluss de summen av de tallene her. Og da får vi sum mer. Pluss, Og så bare markerer vi de cellene da vi jo klikker i første celle og dra. Han kunne selvfølgelig ha skrevet inn indeksene manuelt, men det er jo mye mer tidkrevende. Og da får vi altså at nåverdien av det beløpet her er 1761 kroner. Vi kan også da konkludere med at denne investeringa har en avkastning som er noe bedre enn 10 rett og slett. Men nå i hvert fall så har vi beregna noe verdi ved å manuell å diskontere ned hvert enkelt beløp ved å bruke formlene, eller teoriutledninga fra matematikken. Og Vi har også brukt den siste linja her, om manuitet. Ved at vi sier at den totale nåverdien da, det er summen av alle de tilbakediskonterte beløpene. Så vi har jo i vårt tilfelle K1 opp helt opp til K6. Da. Siste leddet hos oss er K6 delt på 1 pluss R opphøyd i sjette. Men vi har ikke konstante beløp. Hvert beløp er forskjellig hos oss. Men det gjør egentlig ingen forskjell. Eh, ja. Og Så nå har vi altså sett på beregningene over dem på vi si, manuell metode. Og nest, På neste, neste regneark her, ja, så skal vi bruke en formel for det. Men mens vi er i gang nå, så kunne vi også ha sett på eh, en funksjon som heter for eh, Her på datamenyen Vi skal jobbe i dag da med mulighetene her under hva skjer hvis analyse. I all hovedsak så skal vi se på datatabell etter hvert i forbindelse med noe som heter sensitivitetsanalyse. Men akkurat nå skal vi bare se på en liten, litt enkel funksjon her som heter målsøking. Målsøking det er, den er slik at den kan, vi skal velge en celle som, vi kan, som Excel skal sette til en riktig verdi. Ved å endre på en, på en annen celle. For vi ser nå at vi har nåverdien på den investeringen her er 1761 kroner, når vi legger til grunn 10 rente. Men det innebærer for oss at avkastningen her er egentlig er litt større. Da. Hvis vi da interne Internrente er definert som den renta, altså avkastningskravet her da, Det er den renta som setter nåverdien til null, eller som gir nåverdi lik null. Så Da kunne vi ha sagt at uh, settselge her nå Det vi setter, klikker på nåverdien. Så sier vi at Excel skal uh, set, prøve å få nåverdien til å bli null. Man skal ikke bare sette null i celler, den skal prøve å endre på den prosenten. her. Det er jo den prosenten, her, avkastningskravet, og størrelsen på beløpene som bestemmer nåverdien. Slik at nå vil Excel prøve å prøve seg med ulike forskjellige avkastningskrav, eller forskjellige renter. Og så prøve å finne rente som gjør at nåverdien blir null. Så vi kan trykke her nå, og da vil det gjøres svært mange beregninger. Og da skal vi se Den fant vi en løsning på, så jeg bare trykker OK her. For vi ser det at nåverdien blir null hvis renta settes til 11 slik at det er en veldig nyttig Nyttig funksjonalitet på datamenyen her med, her med eh, målsøking. Altså, eh, Vi har en formel i en, for, en, en formel, annen Den formelen gir da selvfølgelig et, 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 et resultat, en, en tallverdi, basert på en eller flere verdier verdier som vi putter inn, inn. altså argumenter, eller verdier inn, da. Så I tilfellet her nå, så bestemmes jo, er jo både investeringsbeløpet, betalingssummene og renta. Så sier vi bare at den formen, da, verdien på den skal gå til en bestemt verdi, eh, ved at en skal endre på en av verdiene eh, inn. Da, og, og da, og da beregner en det. Jeg kunne også nå f.eks. holdt renta i ro og sagt at den skal liksom endre på det beløpet her, beløp nummer 4, slik at nåverdien hadde blitt null. Da hadde renta vært 10, som forandra på det beløpet, slik at nåverdien hadde vært null. Veldig fleksibelt. Så da har vi altså sett på uh, det her med uh, internrente. Det er den renta som setter uh, nåverdien lik null. OK. Uh, da, da har vi liksom gjort det det er bare som en, sånn, et grunnlag, for nå skal vi se på et eksempel på å beregne det samme ved bruk av innebygde Eller ja, standardfunksjoner standard i Excel. Og Da er situasjonen den samme. Dette er jeg er henta det direkte fra boka, som sagt. akkurat det her nå. Vi investerer 64 000 i dag. og Om ett år så får vi tilbake 15 700, 17 009 osv. Og I forrige eksempel så måtte vi diskontere tilbake alle beløpene manuelt. og Her har vi et avkastningskrav. Men nå skal vi se på en funksjon, da, innebygd funksjon som, som kan gjøre dette for. og Den heter NNV. Og den beregner da nåverdi av en, en, en et sett med betalinger som er her. Da. Nå Jeg trykker på den her nå, NNV, og se på den. Skal vi se, vi skal velge hjelp fra datamaskinen. NNV-funksjonen, ja. 'Returnerer netto nåverdi for en investering' basert på en rekke periodiske kontantstrømmer og en diskontosats. Netto nåverdi av en investering er dagens verdi av en serie framtidige innbetalinger. Så står det at eh, må vi legge merke til her at vi skal bare skrive NNVE. Så må du oppgi den rentesatsen vi legger til grunn. Det skal være avkastningskravet her. Det gjelder diskonteringssatsen, 10 Og så skal vi oppgi alle eh, verdiene som inngår. Alt fra det første investeringa her til de betalingsoverskuddene vi får etter hvert. Beløpene trenger ikke å være like store, men de må være, likt, de må være like langt verdiene, altså de må være like langt fra hverandre i tid, og finne sted i slutten av hver periode. Det er veldig viktig. Så hvis det ene beløpet her hadde vært vi har fått et beløp her etter to år og så et annet beløp etter to og et halvt år. Så hadde vi ikke kunnet bruke den formen her. Da har vi ikke fått riktige resultater. Nå måtte vi ha gjort ting manuelt, da. Um, og så er det en annen ting uh, som ser her under 'merknader til funksjon'. Um, og Her står det hvis den første kontantstrømmen skjer i begynnelsen av perioden, det gjør det hos oss. Den første kontantbeløpet her, det skjer da i år null i dag. Så Det gjelder for oss. Det skjer i begynnelsen av perioden. må Den første verdien legges til resultatet av NNV og ikke inkluderes i NNV sine argumenter. Fordi at Alle beløpene vi oppnår, f.eks. til nåverdifunksjon Vi har jo nettopp sett på hva nåverdifunksjonen gjør. men det beløpet her nå det vil bli neddiskontert tilbake ett år. Og det siste beløpet det vil bli delt på 1 pluss R opptil 6. Neddiskontert så mange ganger. Men det står at NNV-funksjonen også vil diskontere det beløpet her, 64 000, til minus 1. Da. Så det, det må vi unngå. Så Derfor så er det slik at det besto at vi måtte holde den, det første beløpet, som skjer i periode null, borte fra NNV. Så vi skriver B3, det er altså da minus 64 000. Og så ber vi bare NNV-funksjon. Eh, i oppgir vi renta og så eh, et område med verdier. Og Da ser vi at vi får en nåverdi på 1761. Da. Så, det var vi... Det fikk vi også her i tidligere. Da. Så Du kan jo bare da se på og vurdere da, hva som er mest arbeid, sette inn de formlene, her, kopiere f.eks., og summere selv. Eller å bare bruke en ferdig funksjon, da, sånn som NNV. Så liksom den, NNV den tar seg av altså, en lang betalingsrekke og diskonterer tilbake hver enkelt sum, og legger de sammen, slik at vi får den totale nåverdien. da. Og det også, i Så fant vi jo da internrenta, ved å bruke definisjonen. Vi visste at eh, internrente, det er den renta som gir eh, nåverdig lik null. Og vi brukte hva skjer hvis-analyse. Vi kunne selvfølgelig ha prøvd oss fram. Vi kunne ha prøvd oss med 9 da blir verdien feil. Da går vi i feil retning. Så prøver vi med 12. Da blir det negativt, det er for mye. Og så går vi tilbake igjen og prøver 11. Oi, ja, det var nesten riktig. Det var en liten feil der. Skal vi se Hjem, vi øker desimalene, 11,0. OK, så det er ikke akkurat 11,0 heller. Da kan vi jo bruke den Hva skjer hvis, da? Målsøking. Sett selve avkastningskravet til null ved å endre eh, Ikke den, skal vi se. Sett nå og velg inn til null ved å endre på renta. Skal vi se. Ja, det ble 11,024, ser vi helt eksakt. Ja, ganske, ganske nøyaktig 11, da. Ikke riktig. Uh, ja. Men vi har også en funksjon da, for å beregne internrente, slik at vi slipper for eksempel, å bruke målfunksjonen. Den funksjonen heter IR, internrente, og den vil da ha en verdi her uh, uh, Skal vi se på den. Internrentefunksjonen. Uh, den returnerer internrenten for en serie kontantstrømmer. Ja. Og de trenger ikke å være jevnt i, i avstand i tid, da. men de må komme regelmessig. Da. Måntil, eller, eller måntil. Så da er det en sånn internrente, og så må vi oppgi en verdi. Og så står det her. Hva er verdi, da? Jo, en, en matrise, altså et område med celler eller som du vil beregne internrenta for. Det må være minst én positiv og én negativ verdi. Og så kan vi valgfritt, fordi at det står i firkantparenteser, så den må vi ikke oppgi. Men det er et tall som vi antar er i nærheten av internrente. Hvis vi ikke oppgir noe tall, står det her, så hvis argumentet antatt, altså omtrentlig rente, utelatt, så brukes verdien 0,1, 10 Det ligner jo veldig mye hos oss. da, slik, slik at uh, her nå Så er oppe i det, uh, det området her, B3, det er en verdi. Og så semikolon, et nytt det området der. Og Det er interessant hvordan det lå oppe i cellereferanser. Enkeltceller, semikolon uh, og, så et, og så et sammenhengende område. Så det binder sammen. Så det er hele det området her, da. Sånn, det var internrenta. Da kan vi se på sensitivitetsanalyse for det eksempelet her. Jeg skal gå videre da, tilbake til den, den hva skjer hvis-analysen her. Skal vi se. Det, da er det slik da at sensitivitetsanalyse, da, eller følsomhetsanalyse, det er slik at vi varierer på en inndatavariabel eh, over et område for å studere hvordan en resultatvariabel påvirkes. Eh, da. Og, da kan vi jo se her at eh, vi kan prøve her med å lage en sensitivitetsanalyse, da, hvor vi eh, ser hvordan nåverdien eh, endres eh, når eh, renta eh, endres her. Skal vi se, da fører vi opp her eh, en ny bit. Utvider modellen, da. Sensitivitets, mm, sensitivitetsanalyse. Slik. Eh, og da setter vi opp her et, et rentefot her. 0, 0, Oppgir vi som Og så her. Vi skal altså variere en inndatavariabel systematisk. Så på cella under så skriver jeg 0,08 pluss 0,01. Slik. Da får vi den, og da skal vi kopiere f.eks. fra 8 ned til 1,50. Ja, Ja, som står i boka, 14 slik. Ja, skal vi se, Da skriver vi altså avkastningskrav her, altså renta. Så har vi laga fram en det her er da den systematiske endringa av en inndatavariabel. Vi skal altså studere hvordan det går med eh, nåverdien eh, når vi eh, prøve med forskjellig rente da. øverste tallet Denne er ikke formatert som prosent. Så det går bare å hjem og formatere og prosent slik. Så er det da denne in-variabelen. Vi skal ønske på endre på det avkastningskravet. Da må vi se her på Um, um, skal vi, se, vi kan ta flytte de tallene her ned litt for å få det litt finere. sånn. Da skal vi ta og og um, se på um, uh, og sette inn, altså Det er nåværende vi vil se på, så vi setter um, den funksjonen her inn. Um, skal vi se Avkastningsgrad, ja. Der skriver vi nåverdi her. Og så skal vi flytte den opp dit. Sånn. Den skal dit. Og så tar vi og flytter renta litt her og justerer mot det. Slik at den blir fin. Her skal vi sette inn formen nå for nåverdien, og vi skriver bare rett og slett alik. Um, nå var det sånn. Og enter. Ok, så har vi gjort klar den oppgaven her. Eh, altså, bare for det sagt nå, da, Den øverste delen av modellen her, den, har, liksom, den er jo en separat modell, som vi har sett på før, eh, med eh, utgiftene osv. Så skal vi ta og liksom, gå litt videre med analysen her og liksom, se på en følsomhetsanalyse, da, som jo er at vi, som vi ser her nå vi skal... Vi har en inndatavariabel, altså den prosenten her. Denne, vi har jo sett på at denne avkastningskravet her, den renta eller diskonteringssatsen, den er med å bestemme nåverdien. Og så ønsker vi å se hvordan nåverdien forandrer seg når renta forandrer seg. Og da når vi har gjort det, så må vi altså sette opp et område med verdier som skal forandre seg, og så skal vi markere det området sammen med og så Akkurat oppe til høyre slik, eller i hjørnet sånn må også den formen vi skal studere, resultatformen, da, stå slik. Når dette er gjort nå, så går vi på da, arkfanen data og trykker på eh, hva skjer hvis analyse? Og så tar vi frem det her som heter datatabell. Og Da er det slik Nå endrer vi bare én variabel, og da skal vi fylle ut bare én av de cellene her. Nå har vi satt den in-datavariabelen, prosentsatsen, som vi endrer på, i en kolonne. Da. Slik at vi... Vi setter rett og slett klikker. Vi skal fylle ut her på kolonne. Og så kommer det store spørsmålet. Den verdien som står her nå, det er avkastninga, eller renta. Her er formen. Men renta så den inngår der oppe, slik at jeg klikker på den formen der. Litt sånn forvirrende kan være i begynnelsen, men det er jo slik at her er nåverdiformen, og den formen som står nå i området her, det er bare en, den formen, Her står det bare at den cella her er lik den cella der. Og så har vi satt opp masse verdier her for renta eh, med den renta som brukes i formen i utgangspunktet her nå. Det er lik renta som brukes der, og det er den renta her. Så vi sier altså at det som vi har oppgitt i den kolonnen her, da, som Excel skjønner automatisk, det er den på en kolonne, Det er den renta der. Så trykker vi bare OK, og da ser vi at eh, det fylles her med eh, verdier. Eh, og skal vi se om de gir noe mening, da. I stedet så regna vi ut Nåverdien eh, nå var jo 1761 når renta var Avkastningskravet var 10 Hvis vi går ned her og ser på 10 så ser vi at også her har vi fått 1761? Så de tallene her eh, ser ut til å være korrekt. Da, så, da har vi, altså, ser vi at eh, hvis vi har et avkastningskrav på 8 så er nåverdien av denne investeringa 5518. Og så går den jo til 11 da så er den jo nesten null. Og Så ser vi at hvis vi har et avkastningskrav som er så høyt som 14 da er nåverdien av, av, av alle beløpene negativ. Så da er den jo Altså, den oppfyller ikke et krav om 14 da. for den gir jo ca. rundt 11 avkastning, denne investeringa. Så det er nyttige ting da, altså å se hvordan en størrelse endrer seg, altså resultatformen endrer seg, når vi endrer på en, en, en inngangsvariabel. Eh, ja, jeg tror faktisk vi rekker et lite eksempel til. Eh, vi kan ta et annuitetslån eh, og... Ja, Det var vel i forrige video, på forrige uke. Vi så også på et serielån. da. Og Nå skal vi se her på et annuitetslån. Vi har satt opp en modell her. Beregninger for et, et annuitetslån. Og vi kan gå på Hjem og ta litt formatering få å se litt finere ut. Ja, det står vel også i, her om Anutetslån står vel her i, i heftet fra matematikken. Skal vi se så kjent her. Terminbeløp K ved anutetslån. Terminbeløp K, ja. Her har vi det. Hvis vi har et anutetslån, så er det slik at det vi skal betale per periode, f.eks. månedlig hvis vi har tolv perioder i året, det er altså det opprinnelige lånebeløpet multiplisert med renta ganger 1 pluss R opphøyd i NT, antall perioder totalt for lånet, dividert på, parentes, 1 pluss R opphøyd i NT, minus 1. Så det er en, den eksakte formelen ser kanskje litt sånn ille ut, og det kan være mye arbeid å skrive inn den i Excel. Da. Så vi skal nå bare se at vi har en ferdig funksjon i Excel. For å beregne annuitetslån. Så da har vi nå satt opp inndata her. Vi kan markere de forsiktig for å bare antyde at det her er inndata. Hvis vi varierer litt med de Kanskje ikke så bra. Også. Kanskje burde vi Ja, det grå. Sånn. Ja, det her skal være inndata. OK, så nå har vi satt inn her at rente, årlig rente det er 6 vi har inntil videre satt en tilbakebetalingstid på lånet på tre år, og det er to perioder per år. Og Lånebeløpet er 64 000, så det er de opplysningene vi trenger. Da, da skal vi se på den formen for beregning av monthly, nei, unnskyld, periodisk beløp. ved annuitetslån. Ja, vi kan se litt på den først. Vi har satt den opp her, og vi trykker her på, trykker på formen. Den heter avdrag, og vi ser på hjelpesystemet. Ja, her står det funksjonen. Da. Avdrag det er en funksjon. Og artikkelen beskriver formuesinntekten for å bruke av annuitetfunksjonen. For dere som har Mac, så ser det ut som om i Excel for Mac så brukes navnet annuitet for den funksjonen. her. Den het det også tidligere i Windows-versjonen, men nå heter den avdrag her, da. Så de som har, bruker Excel for Windows, bruker avdrag, som vi har her hos meg. Og de som har Mac, må antagelig bruke anuiteter. Men skal vi se på syntaksten her. Og Her står det også på en måte feil. Da. Vi må ikke skrive annuitet, som det står her. Vi må, vi må også skrive avdrag, som er gjort her borte, ser vi. Avdrag. Det første som skal stå, det er renta. Og den renta Den er litt sånn uklart spesifisert her, men det er altså perioderenta. Slik at i dette tilfellet her nå, så er det 6 årlig rente. Og det er to terminer per år. Da skal vi ta årlig rente 6 og dividere på to. Da får vi 3 rente per periode, eller da 3 rente per halvår. Og så antall innbetalinger på lånet. Antall innbedt. Totale antall innbetalinger. I det tilfellet vårt da, så er det tre år, multiplisert med to ganger per år. Det blir tre ganger to. Så det blir seks innbetalinger totalt. Så er det nåverdien obligatorisk, Det totale beløpet som det er verdt i dag, også kjent som hovedstol. Det er jo Hovedstol det er jo det opprinnelige lånebeløpet. Da. Rett og slett, så I vårt tilfelle så er det nå 64 000. Er nåverdien. Og så er det to valgfrie argumenter på slutten her. Det ene er sluttverdi. Det er f.eks. slik at hvis vi hadde satt inn 20 000 der i vårt tilfelle, så ville vi etter tre år, og betalt betalte inn alle de seks avdragene, hatt et restlån på 20 000. Hvis vi ikke oppgir ting der, så settes det inn på en måte automatisk null, som vil si at lånet, 64 000, skal betales ned til null over de tre årene og Og seks innbetalingene. Da. Og det siste er type som da bestemmer om det er eh, i slutten av perioden, null eller utelatt, altså en etterskuddsannuitet. Det er absolutt mest vanlig. Og, eller en, da, en forskuddsannuitet hvor, hvor beløpet forfaller i begynnelsen av en periode. Ok, Da har vi sett på selve eh, funksjonen. da. Og Da eh, ser vi hva som er fylt ut her nå, da, bortover. Rente. Eh, der, Hvis jeg markerer det nå, for det er det som står foran det første semikolonne her Så er det altså da B2 delt på B4, blå delt på rød. Eh, og Det er altså da 6 delt på to terminer per år. Så det blir 3 da. 0,03 vil det tallet bli. Så kommer det neste her, antall innbetalinger. Det er det som kommer mellom de siste her. Antall innbetalinger på lånet. Og det er jo da B3, som er antall år multiplisert med antall terminer per år. Så det vil bli seks hos oss. Og så nåverdien, da. Det er jo rett og slett lånebeløpet. 64 000. Og vi trykker OK her, og vi får at det blir 11 814. Per måned. Nå, ble, nå skrev vi lånebeløpet som et positivt tall og månedlige beløpet som et negativt tall. Det, vi kan bare sette minus foran slik eh, hvis vi ønsker at det tallet skal bli positivt. Og vi kan sette minus foran det her, eh, slik. Så det varierer nå litt hva man ønsker, om lånebeløpet skal komme som minus og det annuitetsbeløpet som pluss eller motsatt. Sånn. Ja, så da har vi sett på den funksjonen. Avdrag, da. Beregning for et annuitetslån. Ja, nærmest for moro skyld, så Bare for å Noe av hensikten er å se på hva gjør innebygde, ferdigdefinerte funksjoner? Så her har jeg satt opp her da, selve slått inn selve formelen. da. Hvis vi går nå til matematikkheftet, så ser vi Eller Compendium matematikk, så ser vi at annuitetsbeløpet det er lik lånebeløpet Og så gangen, parentes i telleren her, R i gangen, én pluss ja, her, jente. Alternativ Vi har skrevet uttrykk. altså Vi har bare for, ja, jeg skrevet, satt inn en form her. K er lik K0, altså månedsavdraget. Lånebeløpet renta. Og Den har jeg slått inn her. da. Så Vi ser at det første her, B5, det er da lånebeløpet, 64 000 ganger Så kommer det en parentes altså Det beløpet der nå det står i B5. det er lånebeløpet, gange, Så skal vi gange multiplisere det med renta. Og renta den er da V2, 6 delt på antall terminer per år. Så det tallet det blir R. da, Det tallet her ganger R. Så skal vi gange en parentes med 1 pluss R. Så der er den. 1 pluss R. R er da, Igjen B2 delt på B4, altså årlig rente delt på antall perioder per år. 6 delt på 2 med 3,003. Så hele uttrykket her blir 1,03 med tallene. Det skal opphøyes i N, som er antall perioder. Skriver opphøyd i, setter vi en parentese rundt her, for det må vi gjøre for ikke å få feiler. Opphøyd i, og antall perioder er jo B3 ganger B4, altså 3 ganger 2. Sånn Da har vi tatt lånebeløpet ganger med renta og ganger med parentesen 1 pluss R opphøyd i nt. Så kommer de delestreken her. Det er den brøken der. Setter vi parentes rundt alt det her nå og får Ja, slik at vi kan redigere formelen, slik at den stemmer enda litt bedre med. slik som den står i vårt uttrykk. Skal vi se Da Slik nå står den. Sånn, ja. Satt så en parentes rundt der også. Eh, 1 pluss B2 deler på B4, ja. Opphøyd i Tilsvarende, da. Eh, Opphøyd i N, som er det tallet der, og så minus 1 til slutt og parentes slutt. Skal vi se Nå har vi en parentes helt foran der, og vi ja Hvis en skulle ha redigert den formen her nå til å se Helt lik ut med slik som jeg har skrevet formen i regnearket, så blir det sånn. Ja, det her er en formel som er skrevet i Excel. da, jeg vil Bare nevne det fort, det òg, at vi kan på på sette inn menyen velge å sette inn formler. Og jeg kan sette inn objekt her. da, objekt, og Så setter vi inn en Microsoft Acquation 3.0. Microsoft-formel, og Da får vi ny formel, og da kan vi skrive inn slike ting. De her de har jo ikke noe matematisk betydning, men, men det kan være greit å Skal vi se klikke på X, Skal vi kikke på X Og så setter jeg en sånn boks oppi andre. Slik. Ja, det tar litt tid. Det er litt, ja, litt treghet når man bruker formlene her. Men som sagt, det er, øh, er noe maskinen min låste. Mulig jeg må ta en pause nå, men vi får se. Jeg trykker på escape. Her, det gikk bra. Escape. Men bare merke den formelen der og slette den hvis det går, da. Skal vi se. Men i hvert fall så ser vi at vi kan gjøre det samme med manuelt uttrykk som med en formel. Eh, skal vi se, Nå håper jeg at eh, Ja, Nå har alt hengt seg her. Så spørs det hvordan det går med opptaket og alt. skal vi se. Eh, der jeg har tilbake i kontrollen her. Vi kunne jo eh, bare prøvd oss med litt sensitivitetsanalyse her og nå for å få repetert det litt. La oss si at vi ønsker å se F.eks. For forandring i renta, da. slik at vi kunne skrevet her nede Skrive følsomhetsanalyse en gang her, da. Følsomhetsanalyse. Så tar vi f.eks. og tar med litt forskjellige rentesatser. Så vi kan skrive inn Her var 6 rente. La oss si at renta er vi lar renta variere. Vi ønsker å se altså, hvordan lånebeløpet forandrer seg når renta forandrer seg. Altså, vi kan forandre på alle disse, men se, Nei, unnskyld, se hvordan avdraget forandrer seg når vi endrer på renta, f.eks. Vi kunne også valgt lånebeløpet nå. Da kan vi starte med rente, la oss si på 4 så skriver vi bare 0,04 til å begynne med. Den laveste renta vi skal se på. Og så på cella under så skriver vi elik. Den renta som her, Pluss det inkrementelle steget vi ønsker. Ja, og så kan vi bare kopiere den formen ned til opptil 10 rente, f.eks. Så kan jeg formatere det her som prosent, så det ser litt bedre ut. Så husker vi fra sist da, at vi skulle på hjørnet opp her, like over må sette inn, for Her er det renta nå. Det er inputen som skal forandres. Der må vi bare rett og slett sette inn den formen som inneholder det uttrykket vi ønsker å se hvordan det endrer seg. Så Det er jo det månedlige avdraget. da. Mens den formen her nå er rett og slett bare den der. Vær klar, og Nå husker vi at den formen her igjen, den beløpet her nå, det varierer med den renta. slik. Så nå har vi prøvd med 6 her. Ja, Enter. Og som vi husker, da, når vi har fått det på den måten, her, at vi, så kan vi bare Vi kan jo eh, ja, sette på litt eh, sånn følsomhetsanalyse og formatere litt. da. Eh, ja, Overskrift 2. Og så kan vi skrive eh, beløp, eller annuitetsbeløp, slik. Og Rente, Årlig rente her, da. Årlig rente. det kan vi, Sånn. Og så høyere justerer vi det. ja, det Ikke så veldig fint, men sånn. Og da gjorde vi som Ja, da må vi Da må vi skyve opp de to her, faktisk. Ja, jo, det skal vel gå bra, det. Vi prøver litt i tvil om det kan stå tekst der nå. Altså litt usikker på det. Men vi har det som vanlig. Vi har en, en forskjellig renter dvr og så formen opp i hjørnet her. Vi går på datamenyen, tar hva skjer i viss analyse, og datatabell. Som ved forrige eksempel, så har vi innsettingscellene, eller de som forandrer seg, de står på kolonner. Så, og hvilken Størrelse er det som forandrer seg. Jo, det er renta. Trykker OK. Sånn. Nå fikk vi i hvert fall noen tall. da. Så må man vurdere fornuften i de tallene her. Så Jeg skal bare ta og ja, Det ble litt mange siffer bak komma, så litt utydelig her. Sånn. Og vi skal ta og litt mindre her også. Nå skal vi se her om det dette ble fornuftig. Det vi vet fra tidligere nå, det er at 6 rente skal i et månedsavdrag på 11, 8, 14, så tar vi det. Vi, nå hadde vi tilfeldigvis simulert der, og det står 11814. Eh, ja. Det beløpet her nå det er jo bare en forhold, så Det er jo det interessante områder for oss nå. Det er jo det der. Sånn. og Da ser vi f.eks. at hvis renta er 10 så vil det månedlige avdraget øke til 12.609 i måneden. Så ser vi hvordan det forandrer seg. Så kan vi vurdere da, liksom at OK, hvis renta går opp 2 hvordan vil da lånet endre seg? Og så kunne vi jo nå også ha tatt og bare sett på eh, å endre på to størrelser samtidig. Det går også an da, i og med at regnarket har både, altså det er todimensjonalt med rader og kolonner. Skal vi se Da må vi vel La oss si at vi ønsker da å skal vi se nå, flytte Ja, det var én ting jeg ikke har sagt tidligere. Hvis jeg klikker på en av de formlene her, så ser vi at det er sånn escape. Det er sånn krøllparentese eller klammeparentese rundt her. Og det er jo fordi at når vi, vi markerer jo hele området, og så setter vi inn alle formlene samtidig. Så det her heter matriseformler. Det finnes to typer formler i Excel. Det er de vanlige formlene, slik som avdrag og summer og ja, visse og slike ting. Og så finnes det eh, matriseformler, som for eksempel den som står her nå, som heter tabell, og også en i statistikken, da, som, som vi skal se på igjen. Litt øyving, som heter frekvens, eksempler på Det er funksjoner som jobber på mange celler samtidig. Ja. Skal vi se da, Hvis vi hadde ønska å se hvordan annuitetsbeløpet endrer seg både når, når uh, både uh, når både renta og f.eks. lånebeløpet endrer seg, så skal vi se hvordan vi skulle ha fått til det. Skal vi se, da kan vi ta til å begynne med å viske bort de verdiene vi satte inn her. i sted, og kan ta bort. Hvis jeg tar og klikker på en celle her, kopierer vi formatet, så vi får rydda opp litt her. Sånn. Og så ble de formatert med kroner. det skal vi ikke ha noe av. Vi skal ha prosent. Slik. Det er ikke så mange skal vi se. Når vi skal simulere begge veier, da må vi ha det slik at formen som gir resultatet. Altså vi skal understreke hvordan det går nå med beløpet her når vi endrer på renta. Men vi kan også samtidig forandre på lånebeløpet. For eksempel, og da kan vi f.eks. prøve oss med et lånebeløp la oss si på 60 000. Og så tar vi samme som før. Vi tar det beløpet ved siden av, pluss f.eks. steg på 2000. Slik, og så kopierer vi ned et stykke sånn som vi ønsker. da. Oss slik. Altså, den funksjonen som vi skal studere resultatverdien til, her er månedlige beløp, da, må stå oppe i hjørnet eh, mellom. Slik at den ene variabelen, altså, som vi ønsker å se variere, renta, står rett under, og månedsbeløpet står like over. Eh, men da... Skulle det være trygt å markere alle områdene her? Skal vi se Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 kolonner her. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 ganger 7 42. 42 formler skal vi sette inn på 1, 2, 3 her. Går på datamenyen. Hva skjer hvis-analyse? Datatabell. Og så skal vi se nå. Som før på kolonner har vi fortsatt prosenten, så rentesatsen. Den, den har vi oppgitt på kolonner her. Men på raden er det lånebeløpet. Vi har raden her. Så er vi heldige nå, så fylles det ut med avdrag på hele her. Jeg tar ned litt antall siffer bak komma, så det ikke blir så uryddig. skal vi se vi kan Ja. sånn. Bort, komma. En måte å kontrollere dette på nå, da, om det ble riktig, det er jo at vi har sjekka tidligere dette. 6 rente og 64 000. Tar vi beløpet her, 64 000 og 6 rente. Det gir et månedsavdrag på 11 8, 14. Samme som står der, og samme som står der. Så da, det betyr at de tallene her ser fornuftige ut. Da. Så da ser vi liksom at OK. Hvis vi låner 70 000 og renta går opp til 10 000, så blir månedsavdraget 13 000. Så vi har, ser vi to eh, variabler samtidig, slik som vi ofte ser på, eh, på sånne lånekalkulatorer på nett osv. tilsvarende. Ja, da tror jeg vi avslutter den filmen eller det opptaket her nå. Så skal vi etterpå se på en, en anvendelse av fineralfunksjon, og så er det litt datavalidering. Og til slutt er det en budsjettmodell med tips til å lage gode regnvark.